Varsågod. Episoden är näst sista episoden. Tarimölle drar på Pramda för samman med Jari Gullfsleprenkli drar Simen Ellen till Aurelissere sin drömmen om en dansband. Vår far döde rätt i dagen för det, men det går inte bra. De drar vidare, kör och spiller hela Sverige. Så de plötsligt kommer de till Röckene, hvor det är du också får dansband. Och de träffar Lilje. Som de skriver massor fina texter, lavre, det blir success och det spelar vidare och det blir problem och det blir inte som om det blir problem efter vart då. Leif förklarar mor och far att han deltar på en gruppuppgave som ska köra buss till Jovik och skifta däck där. Lili kommer med en ny text och som vid ett mrykall havner Tarjes far Hyllilis händer och texten i Tarjes händer. Det är Josefin. Du kom med en varme av sommer, en bølge av former og smak. Nå går jeg hvis ikke du kommer. Jeg danser her foran, foran og bak. Og du ser dine store røde lepper, Josefin. Du smaker som en katt med ledelåpna fosterbil. I vinkel stupe på, for jeg kikker på det på. Det lepper du med bryster, og da vet du jeg er din. Jeg glemmer din. Topaz høstet stor suksess og reiste land og strand rundt med sin gedigne hit, Josefin. Och så nådde de Gjøvik. Endelig var ringen sluttet för Tarjei. New York och Farustøtterell. Hei, ikke noe pikker inn her altså. Leif, ut med de der bissene. Det var da veldig lite sjefing da. Altså skoene, ikke noen sko på parketten til bare se hvordan han kunne slippe av. Kan speile at han kunne slippe gjøre faderen min, ass. Far, er dette huset til faren din? Skal du vaske gulvet nå? Det Terje ikke ante var at Leif fremdeles ikke hadde skaffet til veie Gustav Møllers askeboks. Nei takk, vi skal ikke ha noe. Lili Blossom, eller Liv Enger da, det skal jo være litt glamour altså, ikke sant? Hun hadde jo med seg mer enn man kunne forvente, men Terje trengte alt han kunne få. Leif! Og her er Gustav Møller. Far. Velkommen hjem. Du, nå skal vi kjøre på fjellstedet mitt. Da tenker jeg så strømme jeg hadde med suppe. Hun tok med seg stegene opp. Vi måste ha bilen. Jag har ju bilen nå då, Matte. Jag måste väl ut. Du tog väl sen bara en liten tur då, kommer tillbaka. Vi ser ner då. Где мы с мамой и папой живём? Jag beskriver texter själv, Terje. Du har ju aldrig kunnat rimmel.
Hva er det som er så spesielt med denne Lilly? Hva er det for en slags spill du driver med? Kan jeg stole på deg i det hele tatt? Ok, kan vi ta dette her etter at vi har fått far i jorda? Altså først begynner vi med... Hva er det for tur? Det kaller jeg for utordgrabben. Nå må du ikke drite deg ut da, Matti. Dette her blir bare flisespikkerhet her. Terje skjønte plutselig at han hadde vært tøff i trynet. Inte prata skite, Matti. Annars skal jeg spikke flis med deg. Ikke gulven av mann. Far min vil ha snudd seg i graven. Hadde han ikke vært i en boks? Så her. Thank you.